Trond Martin og Klaus Hagerup sa ja, så fikk jeg en sånn jatsi-bingo-følelse, fordi det var en drøm, og jeg begynte å gå opp for meg hvor mye, på tross av ganske stor generasjonsforskjell, hvor mye de har til felles. Det ene er det politiske engasjementet. Det andre er leken med rim og rytme. Men så har de også en tredje ting til felles, som vi skal snakke om også, en person, nemlig Inger Hagerup. Det, når jeg så litt der, det kinderegget der, så ble det en drøm om å få dere to til Tønsberg. Og nå det her. Så det klart at når vi skulle kjøre 9-10 kvelder om sanglyrikk og poesi, så det selvfølgelig umulig å komme utenom den sjangeren. Det har vært en del visesangere her, veldig bra, men det umulig å komme utenom den sjangeren som kanskje den viktigste sangpoetiske sjangeren globalt i verden i dag, nemlig rap. Og da det ekstra stas å ha med en som var med på å lage det som kjent som det første norskspråklige rap-albumet i Norge, allerede i 94. Og det første spørsmålet mitt eller en oppfordring da, det jo for gamliser som Klaus og meg, om du liksom kort kan fortelle, eller ikke nødvendigvis kort engang, langt hvis du vil. Så langt som mulig. Ja, fortelle, altså, hva er rap? Jeg sier det, altså. Nesten hva som helst annet som du kunne sagt, så kunne jeg tenke, ja, ok, jeg kan snakke en og en halv time. Nei, altså, det... Rap er jo en sjanger på en måte, men det jo også en ting å gjøre, som i den form at det skiller seg jo fra å synge, som man på en måte gjør i nesten all annen musikk. I den måten at du kan jo synge i rap også, men det først og fremst på en måte rytmisk på en måte da. At det ikke, hva heter det, melodiøst egentlig. Og at det på en måte kommer nærmere fra andre liksom orale tradisjoner da. Og du kan si liksom gatepoesi, og noe av det er liksom kanskje mye fra svarte tradisjoner med liksom prekner, og ikke sant, og andre ting på en måte, det å fange en lytter med liksom å snakke fett. Altså, to rap på en måte originalt betyr egentlig bare liksom å, du driver å snakke, du driver å rappe til en dame her om at, hør da, skal ikke du bli med meg ut liksom. Så at det, du kan jo på en måte si at i begynnelsen så betyr, det liksom å si noe fett. Ja. Egentlig. Det morsomt det du nevner med preaching eller preke. Jeg jo vokst opp på, mellom utfattelig mange bedehus på Sørlandet. Det eneste stedet i verden jeg har vært hvor jeg har sett en større bedehustetthet enn på Sørlandet, det var på Jamaica. Der det sånne bølgeblikktak bedehus bak hver sving liksom. Og Jamaica har jo også vært viktig for rappen. Superviktig, altså hele på en måte... Det vanskelig å si hvem som det er mange fedre da, og mødre i på en måte det som blir rap samtidig i New York en gang på 60- og 70-tallet på en måte. Men veldig mye av det kommer fra Karibien, både i liksom form av liksom orale tradisjoner, men også hele den greia som DJ-kulturen da, som kommer fra spesielt Jamaica, med DJ'en er stjerna, og DJ'en driver og battler andre DJ's og holder fest på en måte. Og en av greiene der blir på en måte at DJ'en driver og liksom opp på skivene sine og står i da, lager fest, som på en måte merger med andre ting som blir rap, så definitivt fra sykt mye fra Jamaica. Men den siste tingen som på en måte
spesielt for rap, jo at på en måte det jo ikke noen annen sjanger eller måte å gjøre noe på, tror jeg, som også har i seg så mye av, liksom, selv om det veldig bredt, så mye av på en måte en mening også, at det liksom kommer fra, det et perspektiv nedenfra. Mm. Det en underklassesjanger over hele verden. Mm. Det vel kanskje noen andre som det også, men vi det i hvert fall. Mm. Tenker jeg. Jeg synes også det veldig de sang, altså de studentene på låtskriver bacheloren, så noe av det jeg prøver å innprente dem jo fordi at vi så låst fast i at det, liksom, vi forfattere, vi har opplesning, mens artistene, de synger gjerne så fint som mulig. Mm. Men da mister man hele det, gjennom hele poesihistorien, så har det vært et veldig svært felt mellom tale og sang. Mm. Også, altså, du finner jo også selvfølgelig i, altså, blant prester, rabbier og imamer, den der messingen, men du har det også i jazz and poetry, det mange, veldig mange tradisjoner hvor det ikke behøver å være sang. Jeg vil spørre Don Martin om, fordi at når jeg hørte på, nå har jeg hørt på det ganske mye siste dagen, ja. Ja, veldig, for å si, veldig bra tekster. Men det nesten som, jeg liksom får en følelse at du kunne bytte ut A med en O, altså at det altså nesten lavmeldt rop, og det du sa om at det en mening, det sånn, det liksom som om alle tegn innimellom borte. Mm. Det ikke noe punktum, det ikke noe komma, det ikke noe... Det en, som ordet du sa, som ikke jeg pleier å kunne skoet flow, altså det en... det går liksom ikke, og det er et det på en måte, selv om ting blir sagt forskjellig, for eksempel den der Nilsen, Oslo-låta, så det er en greie hele tiden, og det nesten det samme på forskjellige måter, men det som du blir printet inn, og det som du nesten roper det til meg. Mm. På en bra måte, håper jeg. På en bra måte, ja, absolutt på en bra måte, ja, men lavmeldt rop da. Flow, ja. Det litt som på en måte gresk uten punktum. Flow og consciousness. Ja, for det var det jeg skulle spurt om, faktisk tenkte jeg også spørsmål til, fordi at jeg lurer på, når du skriver, skriv for eksempel, ta Nilsen, eller ta den andre med, hvordan du har med bildene av Trump. Hold fast. Hvor lang tid bruker du på å skrive? Det egentlig helt forskjellig på en måte, altså. Det sykt forskjellig. Noen ting sykt lang tid, og noen ting ingen tid. Ja. Tiden det tar å skrive den nesten. For det virker jo som det en tanke som du holder fast hele tiden. Det er en tanke. Men alle på en måte rappere som jeg kjenner godt, som jeg har noe innsikt i, synes jeg liksom har forskjellig metode. Fordi det jo på en måte ingen som har lært deg en metode. Men sånn som jeg har det, så det ofte det som tar tid, det å formulere ideen inn i hodet mitt. Ja. Sånn at liksom for Nilsen da, helt konkret, så sier jeg at jeg brukte et år på en måte liksom formulere inn i hodet mitt, og irritere meg over på en måte den måten Oslo Øst ble snakket om og sett på da. Og så skrev jeg første verset, og det på en måte tok et år, selv om det skrev jo ikke verset et år. Og med en gang jeg hadde skrevet første verset, så bare skrev jeg resten, som å fylle ut da. Fordi da var det liksom, her den klare ideen. Og litt sånn med Hold Fast også, hadde jeg litt sånn, jeg skrev den låt som handler om at, det, fordi som kanskje noen hadde lagt merke til, så går det ikke alltid så bare bra med verden. Og jeg gravde meg ned i en, jeg hadde en periode hvor jeg gravde meg veldig ned i Syria-konflikten når den begynte, og i liksom når hvordan Hellas falt sammen, og hvordan Hellas ble ranet, og på en måte mange ting som blomstret opp i Europa. Jeg sto opp på morgenen og leste depressive nyheter, og så før jeg la meg så leste jeg depressive nyheter, så bare gikk jeg rundt i sånn depressiv ørske. Og den låta ble på en måte en propp for meg. Fordi jeg klarte ikke å skrive noen andre låter, så når jeg skrev den, så kjempefort, så kom de andre ut. Det var det.
Ja, det var veldig det var langt klart. I hvert fall. Nei, det var klart også. Nei, men det var, jeg tror det var når Dylan skrev Har du en sekund å få, mm. så tror jeg han sa etterpå at nå føler jeg har skrevet det. Det jeg ville si. Mm. Mm. Ja. På toget nedover så snakket vi om litt den samme proppeffekten. Du fortalte om Elinors vise, mm. som jo ble tolket av Sverre Kjelsberg. Skrevet melodien også. Ja, og melodien. Hva er det som jeg drømmer om? Den skrev du på omtrent like lang tid som tar å lese den? Ja, altså det var vi laget et program på Hålogaland Teater i Tromsø, det siste jeg skrev, som heter Dikt og forbannet løgn. Ja. Og som handlet om to jenter som jobbet hos en kjøpmann på hjørnet i Bodø. Mm. Og de fikk sparken fordi de ville fargeorganisere seg. Mm. Og da skrev vi et sangprogram da. Og så til slutt så skrev vi denne Elinors vise. Og den var på en måte, du kan si hele sangprogrammet var det som du har, altså var det som bygget opp til den sangen, som var kjempeenkel. Mm. Og jeg skrev den på 10 minutter. Og Sverre som lagt melodi, Kjelsberg klart melodien, han skrev også melodien på 10 minutter. Mm. Og det gjorde moren min med et av hennes mest kjente dikt, det som heter Austvågøy. De brente våre gårder, de drepte våre menn. Det skrev hun rett ned. Ja. Mm. Og det var i et raseri, ikke sant, ut fra tyskernes massakre. Mm. Du har en rap-tekst hvor det er noen linjer som nesten kunne vært motto for hele denne serien her mellom møter mellom diktet og sangteksten. To linjer som jeg bare har lyst til å lese på en litt sånn forfattermåte. Hva er det? Så når de spør, er det noe slektskap mellom rap og dikt? Det første verset var Ingers. Andre verset var mitt. Hvem er Inger? Jeg har lyst til å spille inn en sånn videoserie med deg hvor du bare leser mine tekster. Nei, det jo Inger, da, mamma hans, mm. Som for det første i denne sammenhengen var, eller min favorittdikter på norsk. Og for det andre også min bestemor og hans mor var venner da. Mm. Og når jeg var sånn cirka 20 så fikk jeg en sånn samling av faren min med alle diktene i. Og som jeg har hatt lenge og som jeg har lest i mange ganger. Det der Aust og ja, diktet var liksom det diktet som gjorde at jeg oppdaget de der voksendiktene. Ja. Brutale og liksom ofte mørke og kjempesinte diktene som hun skrev tidligere. Mm. Men helt den låta kom til var at mens jeg drev og lagde den skiva, så gjorde jeg en greie hvor jeg bare sto opp om morgenen, og så prøvde jeg å slutte å lese nyheter om at alt går til helvete, mm. men i stedet lese en eller annen form for hva som helst som på en måte inneholdt altså startet teksthjernen. Så jeg leste liksom noen ting Carpe Diem-gutta hadde skrivet, som var jævlig kule og som fikk i gang greie. Så en morgen så satt jeg og leste, en periode egentlig, så satt jeg og leste i den boka, drakk kaffe, dro til studio, og da var det, jeg leste det diktet som hun har skrevet om en annen, som jeg er jævla fan av, som heter Nordahl Grieg. Og sånn hjernen min fungerer, det har jo rappet hele livet, så for meg så vil det være fysisk umulig å gjengi de tekstlinjene og sånn som du gjorde nå. Det går ikke for meg, fordi når jeg leste de tingene, så hjernen min stekker det og sa at okay, men det her er alle stavelsene sånn, og alt er så lenge, det er bare å rappe det liksom. Og så dro jeg til Tommy som produserte skiva, så sa jeg, jeg har en litt rar idé, altså. Jeg vet ikke om det egentlig er en god idé. Og han bare, ok, få høre den dumme ideen din liksom. Og så spilte vi inn det verset straight up. Og det går å rappe. Mm. Så her har du hentet linjer fra... Nei. Jeg har rappet... Første verset er Inger Hagerups dikt, Nordahl Grieg. Mm. Ferdig. Jeg har ikke gjort noen ting. Det eneste jeg har gjort er liksom... si det sånn som jeg ville sagt. Ja, ikke sant. I bit. Og så var det liksom, ok, hva gjør jeg da? Så det jeg prøvde på da var å skrive dikt til henne på den måten hun hadde gjort...
Ikke sant? Til han. Nemlig. Mm. Og så tenkte jeg, brukte jeg et halvt år på å sende det til denne mannen og spørre om jeg fikk lov å gjøre det her. Det fikk du. Det denne mannen veldig glad for da. Og, men du møtte henne også? Ja, hun var venn med min farmor, men da var jeg veldig liten da. Så jeg har noen sånne vage minner bare, men de kjente hverandre godt, men det vet han mer om enn meg på en måte. Hun har en utrolig sterk Inger Hagerup-flowen. Hun har en veldig, veldig fingeravtrykk. Ikke bare I den de brente våre gårde, drepte våre medler, våre hjerter, hamret om, om, men også I de kjærlighetsdiktene hennes. Den kullen. Jeg akkurat for å drive litt egen reklame, jeg ute I disse dager med en antologi med kjærlighetsdikt av hele mitt hjerte. Og jeg har samlet liksom de fineste tekstene om kjærlighet, eller de vondeste, som jeg har samlet gjennom 40 år, og et av dem jo episode. Mm. Hvor hun skriver om et... Det var på ingen måte noen trette. Ja. Alldeles ikke, sa han, takk for mat. Ja. Og ordene falt høflige og lette, og glittrende av gammelt islagt hat, som begynner. Men det, akkurat det diktet, det var et dikt da hun hadde et vanskelig ekteskap, hun og faren min, og de skulle skilles flere ganger, og en gang de skulle gjøre det, det var jo, du kan si kjønns... forholdet mellom mor og far på den tiden var annerledes enn det som regel var sånn at da en gang de, hun hadde bestemt for å skille så måtte han dra vekk så at hun fikk tenkt seg om og da gikk han på toget og hun fulgte han til toget og så var det så sa hun, det var altså han skulle gå på toget så snudde han seg og så var det et trekk I skulderen hans som gjorde at hun tenkte den mannen kan jeg aldri gå fra og så ble hun I 40 år til Og det hadde hun skrevet et dikt om episode 10 år tidligere. Men, og det har slutt, ja. Hvis jeg skal lese? Ja, det, lese, ja. Vi har spurt om han ville lese noen av Morens dikt. Det da episode. Det var på ingen måte noen trette. Alldeles ikke, sa han. Takk for mat. Og ordene falt høflige og lette og blinkende av gammelt islagt hat. Og velbekomme, svarte bare hun. Så skjøv hun stolen inn til spisebordet, mens hennes smale, sammenknepende munn bygget en uforsonlig mur bak ordet. De sto et lydløst øyeblikk på vakt og lette begge etter nye våpen. Den spisse setningen de skulle sagt, den aller siste, beske, lille dråpen. Hun følte ordene bli giftig til. Den gule fryden ved å kunne såre slo ut I henne, hensynsløs og vill. Da strøk hans fingre rådløst gjennom håret. Og plutselig ble hennes øyne fulle I en avmektig, uforklarlig smerte. Hun merket dypt bak hat og nag og kulle den spente streng fra hans til hennes hjerte. Og det var det hun opplevde 10 år senere, da han gikk på toget. Det hører også med til at Klaus jo sånn, per profesjon skuespillerutdannet fra både England og teaterskolen I Norge En middelmådig skuespiller som fant seg et annet yrke, kan du si Akkurat som jeg glad for å ha en av Norges viktigste rappere her så jeg veldig glad for å ha en poet som Klaus Hagerup her fordi Du en annerledes skrivende poet enn det vi har ventet oss til. Fordi Klaus Hagerup debuterte med en diktsamling I 1969, men det ble hans eneste så langt. Ser du på bibliografien? Du har en helt fantastisk bibliografi. Ja, dramatikk, barnebøker, voksenbøker, en biografi om din mor, og så videre. Portrett, vil jeg si, kall det. Ja, portrett. Men ingen dikt, ingen diktbok. Ingen diktsamling bortsett fra det byen. Så du har vært
det jeg vil si var fortidens poet, men også som jeg tror mer og mer vil bli fremtidens poet, en poet utenfor boka. En poet som bruker andre plattformer enn papirboka, sånn som også du gjør. Og sånn som den siste Nobelprisvinneren I litteratur har gjort. Det slo meg nå at nå synes jeg at du og forlaget rett og slett skal samle alle dine vers. For de har aldri vært samlet og gitt ut I bok. Nei. Gjennom egentlig 45 år. Mm. 45, herregud. Ja. Nei, 48 år siden debutboksamlingen. Ja, ja, Tenk hvilken fin samling. Fordi at du har skrevet for Alf Kranner, du har skrevet for teater, du har gjendiktet Brecht, du har parafrasert Brecht. Altså, tenk hvilken... Altså. Mm. Ja, men du finner dem ikke I hyllene. Du finner dem ikke på innkjøpsordningen. Men de har jo levd der ute I samfunnet hele tiden. Ja, da, de som ikke kommet på plate, ja. Vinyl eller CD, jo stort sett teater. Altså, jeg har sett mye teater ja. Da. Ja. Og det musikaler, og der det veldig ofte ja. Sanger, og der det finnes, så vidt jeg kan skjønne, I hvert fall to måter å skrive tekster til, mm. altså sangtekster I en musikal. Mm. Og den ene at du på en måte, to stykker står og snakker sammen, og så bryter de plutselig ut I sang, så at sangen blir en forlengelse. Så det de type tekstene som på en måte enten kommenterer det stykket, eller så det noe helt annet som ved siden av stykket. Men det sanger som på en eller annen måte skal stå alene også da. Og det vel mest sånne sanger jeg har skrevet. Det første gang jeg sier det, så jeg håper det sant. Jeg ikke helt sikker. Jeg var på Alf Kranners 80-årsdag, som ble feiret I Oslo I høst. Og et av høydepunktene var jo når Kari Svensen fremførte den skamløse dame. Skamløse gamle damen, ja. Den bygger jo på, den bygger faktisk på en liten novelle av Brecht, som vel heter det samme, Skamløse gamle dame. Men som du skrev på vers. Ja, sammen med Alf Kranner. Vi gikk rundt I Oslo, fra det ene kaféen til den andre og skrev. Fett. Et annet, vi nevnte det med rim og rytme, det også noe barn veldig glad I, regle, rim. Og jeg tenkte på, du fortalte, jeg lurer på om du hadde filmet med telefonen din, du har en datter på 4 år, så den plutselig begynte å rappe litt, og så hadde du sendt den til noen kolleger, og så sa de, ja, men det jo Don Martin Flowen. Så jeg bare buffet flowen min et hele livet på å finne ut ja, men altså, det ikke det, det hele hjernen, altså hvem som helst sin hjerne vil jo at ting skal rime altså det vanskelig å skjønne hvorfor men det noe med at noe bedre når det rimer det lettere å huske og det fester seg på en eller annen måte så barn jo sjukt opptatt av det men Men for meg liksom ja, det for meg så det kanskje mer en yrkesskade egentlig. Det ofte vanskelig å akseptere når ting ikke rimer hvis det kommer etter hverandre. Men det jo liksom en naturlig ting som jeg tror ligger dypt inne I et eller annet sted som gjør at alle vil det på alle mulige I alle mulige kulturer. Og Det har jo også vært brukt fordi at liksom før folk hadde før vanlige folk og fattige folk hadde tilgang på bøker og kanskje ikke engang kunne lese og skrive så var jo også rimet hjalp dem. Det var en memoreringsteknikk da som hjalp dem til å lære ting utenat. Og så har vi jo vi har jo fått fra kanskje fra Frankrike det vokalrime altså hjerte, smerte. Mens her oppe I kulla I nord så var det jo som konsonantrim. Men de også jo veldig effektive, også rap-tekster, altså. Vi veldig, hva heter det, ikke konsonantene, men de andre. Vokalene. Vokalene, ja. O, U, O, I. Ja. Men alt som funker. Det jo på en måte det som med rap også, da. Det jo ingen som har lagd reglene har oppstått av seg selv. De som har lagd de kan dem ikke. Lupen kan si noe om hjerte og smerte, kan jeg gjøre det? Ja,
Nei, fordi at det jo det mest misbrukte rime da, av alle. Og det er et persisk ordtak som heter at det finnes forfalskninger fordi det finnes ekte gull. Og min mors favorittlitteratur var på den ene siden var det diktere som Heine, Emily Dickinson, Shakespeare. På den andre siden var det altså historie fra virkeligheten, Norsk Ukeblad og sånt nå. Og hun mente at det banale var egentlig ålreit å ta vare på, for det var så mye banalt i seg selv. Og disse historiene, selv om de var forfalskninger, så inneholdt de så sterke følelser, ting som alle folk følte inni seg, da. Det var skilsmisser, død, hat eller alt det handlet om. Broren min ser forresten masse historier fra virkeligheten. Under navnet Henrik Hassel. Men i hvert fall så gjorde hun, mener jeg, disse som var brukt så mye forfalskninger, om til gull da. Både det diktet du hørte og... For der klarer hun å bruke hjertesmerterime, ja. Som egentlig forbudt, liksom. Ja. Men... Det lov da. Det, ja, men ja, det sånn litterært så det... Men da ligger du lista høyt. Ja, men hun tenkte jo ikke sånn. Hun tenkte, hun sa det selv at jeg skriver ikke dikt, jeg bare sier det som det er. Noe Jan-Erik Vold polemiserte mot. For hun sa det som det er, men hun sa det på en spesiell måte da. Ganske gjennomarbeidet. Men det jo forbudt fordi det blir misbrukt. Og det blir for teit. Men med en gang det blir en regel, så er det jo noen som kan gå over regelen og bryte det. Og for meg som har liksom skrevet på rime i 40 år, men litt sånn skriftlig, så ja, det var, men det klart at etter hvert så blir bokmål, aksepterte bokmålsrimene, det blir en sånn ganske sliten kortstokk som du snur, og så kommer sånn, de samme kortene opp igjen. Og det er noe av det fine med gode rappere som bare fornyer, altså akkurat sånn, når de visesangerne nå, og det er jo snart alle sammen, som synger på dialekt. På dialekt så kommer det plutselig opp helt nye rim som ikke finnes på bokmål. For eksempel på stavangerdialekt så kan du rime preposisjonen mellom med substantiv, entall, bestemt form, fylla. Det er mydlo og fydlo. Men tilsvarende på Oslo-rap så altså, du rimer føkka med gryner løkka. Det er liksom... Plutselig så bare åpner det seg en ny... I den teksten, som jeg tror kan være en fin... Altså, det er Nilsen, som du fikk NOPAs tekstpris for, VG-liste, masse annet. Det var en vittig gjennombrudd, egentlig, for en som startet ganske sent som solo. Men en sånn flying start. Så nevner du også tre Oslo-poeter som har det til felles at de har samme etternavn som titlen på sangen. Eller låta. Der er titlen. Ikke sant? Og det er da Rudolf Nilsen, Lillebjørn Nilsen og Joakim Jokke Nilsen. Konstaterer du, eller er det et spørsmål? Nei, jeg ser en sånn lite spørsmålstein som svever langt opp i hjørnet. Men jeg vil jo ikke tvinge ut av det her akkurat. Men hva de har, altså, de har jo mye mer til felles enn... Altså, det er liksom ikke... Det er ikke Homansbyen, for å si det sånn. Nei, altså, det er Oslo-Øst. Det er veldig Oslo-Øst, og i hver sin... Selv om de på en måte er forskjellige, så er de også jævla like da, i hver sin epoke på en måte da. Rudolf og Lillebjørn også blir liksom også fordi at for veldig mange så er jo liksom Rudolf Nilsen mye av det kjent gjennom Lillebjørn Nilsen også. Ja. Men det var liksom den connection med Jokke som gjorde, det var det som på en måte løste hele låta. Den lå liksom og vaka, her er verset ligger her, på en måte. Og så var vi på bussen, vi tok 60-bussen fra Jernbanetorget, som går opp Sveigårdsgate, og så, jeg og dama mi, og så når den svinger inn i Tøyenbekken, så er det et teater som heter Oslo Mekaniske Teater, og der er det en sånn bitteliten,
vet ikke hvorfor den har fått navn egentlig, for det liksom bare sånn, det var en del av et utested nesten. Mm. Men der det noe som heter Joakim Nilsens gang. Ja. En bitteliten greie. Selvfølgelig bra at han fikk den. Han burde hatt en større gate. Mm. Men på en måte det, når jeg så ut av vinduet, og så kom jeg på at Jokke het Nilsen. Og det hadde jeg bare aldri tenkt over. Nei, så var det en sånn på en måte sånn... For altså, det en E. Han har en ekstra E. En Nilsen. Ja. Men han sa ja. Nilsen. Ja, broren sier jo Nilsen. Og da var det noe som falt på plass da. For det mellom dem da, så har du på en måte et univers og en måte å oppleve og beskrive Oslo på, mm. som er jævla forskjellig, men det også liksom en sånn felles undertone som der, og som handler om på en måte Oslos dårlige og bra sider, mm. og om å på en måte ikke male byen rosenrød, men heller ikke liksom pisse på byen, mm. som jeg følte at jævla mange gjorde på det tidspunktet, og nå, og før, mm. og alltid. Mm. Liksom da, og også på en måte den der følelsen av en Oslo-natt da, mm. Som alle tre på en måte i sitt tekstunivers på så jævla forskjellige måter, men samme måten samtidig. Så også noe med liksom hele den Rudolf-greia for meg da. Jeg har prøvd å gjøre det en gang før, og dra inn Rudolf Nilsen til fordel for mine meninger. Mm. Han var kommunist. Jo, men det ikke bare det. Det mer det at han liksom, en arbeiderklasse, underklasse. Han fra huden på tøyen, liksom. Og han skriver fra et gateperspektiv, da, og jævlig rått. Og liksom kompromissløst, ikke bare om politikk liksom, men også om sånn som Inger da, om kjærlighet og sånn. Og så det også den greia med, for meg så på det tidspunktet så var det også jævlig mye om Grønland, og jeg har hatt Grønland som sentrum for byen min siden jeg var tenåring, mm. mora mi bor på Grønland og alt, og Grønland Grønland, og hvis du leser hvordan Grønland var når Einar Gerhardsen og Rudolf Nilsen bodde der, så det det samme. Det bare at du har byttet ut litt, mm. Litt demografi på en måte. Og, jo, men det veldig parallelt. De skittende arbeiderne blitt byttet ut. Med noen andre skittende, eller litt mindre skittende arbeidere, for å være helt ærlig. Folk har begynt å vaske seg, og det ikke så mye smog på en måte. Og du peker også på... den såkalte gentrifiseringen av nettopp Grønland. Det den låtas eneste sånn ordentlig feil da, fordi det etter at den låta ble skrevet, så det slaget har stått, og gentrifiseringen tapte Grønland. Mm. Tøyen blir, men Grønland mener jeg det er ferdig, tror jeg. Den kommer til å være den bydelen den er, på godt og vondt, og også på vondt altså, for det er noen ting som er skikkelig dritt med Grønland, og særlig for de barna som vokser opp der. Tror jeg. Mm. Mange av de som vokser opp i en saus av ting som har blitt pushet inn der av forskjellige ting. Men, jeg hadde en dag som var jævlig crazy for meg, den dagen som alt skal være tre, som vi slapp den skiva der, så spilte jeg tre konserter. Den første konserten spilte vi i Bayern, som det fengselet som inntil botsen, som alle skjønner hvor det men som mer, det strengere da, på Bayern. Klokka 7:30 om morgenen, eller noe sånt. Og det var release-dagen vår også, det var liksom helt kaos å stå, jeg har vært våken hele natta, liksom, og alt mulig. Og så spilte vi på Val skole på dagen, og så hadde vi release-konsert på John Depp på kvelden. Og for det første, den tok meg gjennom så mange liksom, lag da, av hva som Oslo. Mm. Men den release-konserten på Val skole, den gjorde jævlig mye for meg. Det en av de kuleste konsertene vi spilte liksom, i hele den perioden. Mm. Fordi det var en festival som het Fest i Val. Mm. På Val, som de barna hadde lagd. Som et ordspill. Som et ordspill. Mm. Festival. Og så de barna syntes at de fikk så jævlig mye dritt da, om at de var fra Tøyen og Grønland, og at Val skole var skikkelig dritt, for det hadde vært på nyheten at alle på Val var idioter. Så de var sure for det. Og så ringte det en eller annen person på 10 år til meg, og bare sånn,
Hallo Don Martin, vi fra Val skole ja. Og så leste en hel sånn A4-side med hvorfor de skulle ha den festivalen her og hvorfor de ville at jeg skulle spørre og det eneste jeg fikk til slutt si var ja men der var de kidsa og når de kidsa sto og leste Rudolf Nilsen dikt foran statuen av en naken ja. Rudolf Nilsen med en overdimensionert penis ja. det var så jævlig tydelig for meg også hvor så sykt likt på mange måter da mer likt enn ulikt og nå slår det meg en annen likhet mellom dere to et annet stikkord her og det barn for det du har jo det virkelig store barnelitteraturforfatterskapet ja. Og så vet jeg jo at altså, venner av meg som har barn som går og bor i Oslo Øst og Tøyenberg altså, de forteller meg at hvis det en dikter som disse barna vet om så det Don Martin. Jeg vet ikke om det bra eller dårlig. Det bra. Det veldig bra. Herregud. Vi har en likhet til da, som vi akkurat fant ut av i stad. Og det at den første plata til Gatas, som da den ble den første plata, norskspråklig hiphop-plata, det var mange som ville gi ut plate på den tiden. Men vi fikk jo til å gi ut plate, fordi Aslak hadde skuespillekarriere. Han var først med i Halv Sju, og så spilte han i en film. Og pengene fra den filmen, den brukte vi til å gi ut den første rap-plata. Og det var selvfølgelig en film, Høyre enn himmelen, som han har skrevet. Men bygd på boka mi, ja. Ja. Ikke sant. Men, din bok, din film. Og så tenker jeg på det, Klaus. Altså, hvis det en som har klart å formulere fra liksom tidlig 70-tall. Kan jeg si litt om barn først? Ja, for det. Nei, fordi at det er, jeg skriver jo bøker om barn 12-13 år, og jeg begynte ganske sent med det. Og det var for jeg skrev en bok om moren min. Mens jeg skrev det, så oppdaget jeg at hun var borte for bestandig. Altså aldri mer. Plutselig slo det meg sånn etterpå. Hun døde i 85. Ja. Og du gikk ganske fort i gang med oss. Nei, jeg gikk ikke i gang. William Nygaard spurte, ja, og først sa jeg nei, så sa jeg ja, for jeg tenkte noen bør gjøre det. Men det var fortsatt 80-tall. Det var fortsatt 80-tall. Ja. Og i hvert fall så, mens jeg da skrev den boka om henne, for da prøvde jeg å få henne levende igjen da, som er umulig, men jeg prøvde noe av det. Og så plutselig oppdaget jeg at man bort som bestandig, og så begynte jeg å skrive en bok. Savnet du henne? Ja, mens jeg skrev så savnet jeg henne samtidig som hun kom mye nærmere meg igjen da, når jeg skrev. Men da skrev jeg om en jente som hadde mistet beste venninna si, og så begynte hun etter landet der tiden var borte, og det begynte med at hun, uten at hun visste det selv, hun ville ta livet av seg, klatre opp i et tre. Fordi at hun kunne ikke leve. Og så ble det en sånn slags fantasy da. Det kom en gribb og reddet henne og tok henne med til et land hvor tiden var borte. Hvor altså tiden sto stille. Og da var det noe som, måtte, uten at jeg tenkte på det mens jeg skrev, men poenget med den boka var at hun fant ut at hun på tross av at hvor vondt ting er, så er det bedre at det går videre. Samtidig så kom jeg, men jeg ser moren min tilbake til min egen barndom, fordi at, som moren min også har sagt, hukommelsen er langsynt. Og jo eldre du blir, jo nærmere kommer du barndommen, til du til slutt går i den. Så at barndommen, så mange voksne, så ligger barndommen som frosset fast inni dem. Og når man da skriver, så på en måte er det en måte å få isen til å smelte. Så jeg var i hvert fall, nå er jeg... Men jeg var da jeg begynte å skrive barnebøker, så var jeg var nærmere min egen barndom da jeg var 60, enn da jeg var 20. Dette så spennende, fordi jeg jo gammel nok til å huske at før vi tok i bruk sånne moderne ord som først senilitet og etter hvert demens, så husker du hva vi sa i gamle dager? Hun har gått i barndommen. Ja, men det det. Han har gått i barndommen. Ikke sant? Jeg nesten ikke sier det, men jeg... har gått der en del år. Jo, men du gikk dit med åpne øyne og med viten og vilje. Nei, men det en måte å leve livet en gang til på, ikke sant? Jo. Altså at du har det der i deg, det som i deg. Det sånn, tenker jeg, når nære venner av meg dør, og som moren min, at de som dør, som du stod nok, de blir aldri helt borte. De ikke borte når de i deg. Og sånn det at barndommen heller ikke borte. Selv om du har forlatt den, nei, så da. Er den i deg, og ja. Den bør du ta vare på. Ja, men så tenker jeg på altså, der hvor det, og sånn som i gamle dager når vi sa han eller hun har gått i barndommen, ja. Så var jo det veldig negativt for det var blitt, ja. Men kunne det være fordi at de hadde frosset den for fast for lenge da, sånn at den til slutt så overmannet altså de hadde ikke turt å jeg tror det brukte om vanlig senilitet egentlig, ja. Ja. Så men
Nei, men jeg tror, i det hele tatt så tror jeg det i dag at det for voksne folk det veldig viktig å ha kontakt med barndommen, hvor følelsene var reine og klare, og ikke minst det som har preget moren min som måtte skrive på, det var at du opplever, selv om du har opplevd ting før, så opplever du det opplever på nytt, så det som å oppleve det for første gang. For et barn, det altså, det finnes et barn i alle voksne, ja. Men det finnes ikke noen voksen i noen barn. Men dere jo... Vi har jo alle vi har jo barn, vi som sitter her og men det å få barn selv, det også en måte å oppleve det på nytt. Ja da. Du jo nærmere meg. Mine barn gamle. Du har barnebarn også? Jeg har barnebarn, to barnebarn, to gutter. Som skal bli forfattere. Det håper jeg ikke. Hvor mange av A-gruppene er Nei, hvis jeg går til vi ble om 11. Ja, det med i inngifte, men 9 uten inngifte. Det 11 fordi at det kunne bli et fotballag, hvis moren min hadde levd og spilt fotball. Men det mange, ja. Det det. Mm. Og flinke. Ja, fotballag bestående av bare forfattere. Ja, du har jo forfatterlandslaget. Ja, men det jo... Nei, da, de er veldig forskjellige, heldigvis, ja. Over sammen. Det det. Mm. Så, men det noe med... Vi snakket om det også i sted. At hvorfor en skriver, hvorfor, jeg vil jo ikke bli forfatter, bli skuespiller. Mm. Og det en ting sikkert noe sånn arvelig med språklig musikalitet, og for deg, ren musikalt musikalitet ja. Også. Du har musiker i slekta. Men jeg mener det er noe med det, at jeg har vokst opp i et hjem hvor det var mellom bøker. Mm. Og mine foreldre, de hadde ikke noe sånn, de hadde ikke noe forhold til barnebøker og voksenbøker. Så når jeg var 8-10 år, så var liksom Dickens og Tarzan mine to favoritter da. Mm. Pluss at du får det der at jeg blir ikke spesielt imponert av at folk skriver. Jeg synes ikke det så veldig fint. Nei. Og det betyr at du får et naturlig forhold til det. Det en jobb da. Dette mulig å gjøre. Ja. Så, men liten jeg stod bare om barndiktene til moren min fordi at det hva som driver henne du sa, raseri, det jo riktig og en annen ting nysgjerrighet og en tredje ting dårlig samvittighet og den diktsamling som heter Så rart da var jeg 3 år og jeg var på et sånn sommerleir for forfatterbarn på Råde i Østfold. Sommerleir? Ja, altså ikke politisk sommerleir, men altså sommerleir. Men sommerleir for forfatterbarn. Og det var jo, i virkeligheten var jo det sommerleir for forfatterne som fikk plassert barna der. Og da kom Ukebladet Aktuell og tok et bilde av meg, hvor jeg så veldig, veldig trist ut. Og da fikk mor da, og var sikkert glad for det, fikk veldig dårlig samvittighet, som gjorde at hun måtte skrive et dikt til dette forlatte barnet hver dag, og skrev da et dikt så rart til meg hver dag. Men sannheten at jeg var ikke lei meg i det hele tatt, jeg satt og hørte på Kjetil Bang Hansen, som sang Musevis av Prøysen, faktisk. Sånn at det er mange, mange ting som fører fram. For henne var nok dårlig samvittighet en veldig viktig del av det. Fantastisk. Med barndiktene. Men hvem var liksom... Hvem var de voksne på den forfatterbarn sommerleiren? De voksne var jo på ferie, eller var på teaterkaféen, jeg vet ikke hvor de var. Jo, nei, ja, men det må jo ha vært noen voksne som passet på dere. Ja, det var noen voksne som passet på oss, jeg husker ikke. Men hvem var det? Nei, det var vel noen som drev dette stedet, jeg husker ikke. Nei, jeg var 3 år, altså. Jeg husker ikke. Men det veldig skjerpende å få barn. Altså, du har liksom ikke noe mer tid å fuck about og drive dank på, liksom. Du må liksom gjøre det eller ikke gjøre det. Det har jeg merket veldig for meg, at liksom det tidspress gjør egentlig at du gjør mer, hvis det kommer på riktig tid i livet, på en måte. Da har altså du etter hvert funnet ut at du kan optimalisere ved å... Altså, noen ser jo på... Det å gi ut i en bok eller et album, nesten som en fødsel da, med et svangerskap. Definitivt. Og du har nå etter hvert funnet ut at du skal synkronisere sånn at du får barn og gir et album samtidig. Ja. Synkronisere sånn. Ja. Nei, det skal jeg ikke gjøre mer, takk. Men jeg har jo gjort det i fjor. Det var ikke jeg som fødte barna. Den viktigste jobben var noen andre som... Jeg har en låt som handler om å få barn, og som nå bytter jeg tema.
som jeg skrev når vi var gravid med datteren vår. Det var første låt, på en måte sololåt jeg skrev, når jeg begynte å tenke på å gjøre solo. Og når jeg introduserer den låta, for det pleier å ha en introduksjon til den, så pleier jeg å si at liksom, jeg har fått barn forvirret, og da klapper alle. Og sånn der, ok, det ingen av dere som har vært involvert i å få... Det var ikke jeg som gjorde... Hvorfor klapper dere for meg, liksom? Det var der og så på. Noen andre som gjør den jobben, på en måte, med å føde de barna. Men hva si om den, da? Da jeg bare tenkte en parentes til Vildenvei, ja. Som jo tonsatt av Magnus Grønneberg, og som også for han. For han har jo et nydelig dikt om en... det en fisker nordpå, Simon, som liksom holder seg så utrolig godt, og han har blitt godt voksen, og, men liksom så sterk og vital, og tenk, han har 11 barn. Mm. Ja. Sier Vilde meg det? Tenk, han har 11 barn? Ja. Jeg tror ikke Vilde hadde klart det så godt. Men den låta, den, jeg skrev den låta på en måte for meg selv, da, som en litt sånn her, hva jeg tenkte om meg selv, for tankene du gjør deg om hvem du er da, når du får kid. Og så hadde jeg en diskusjon med søstra til damen min, som også da var gravid, men det sa ikke hun om. Om liksom, hun bare, ja, når du får barn og sånn, så må du steppe opp og gjøre det her og det her. Og jeg bare, nei, jeg skal gjøre det her og det her. Hun bare, nei, du må gjøre sånn og sånn. Og jeg bare, nei, når vi får kid, liksom, da skal jeg ta lappen, og så skal jeg begynne å jobbe med å kjøre isbilen i stedet, liksom. Og så når datteren min blir 4 år, så skal jeg kontrollere all distribusjonen av is i hele området. Mm. Så ingen kan fucke med datteren min, for det jeg som kontrollerer isen. Ikke sant? Og hun bare, hun lo også. Jeg bare, shit, det her en idé. Så skrev jeg en låt som heter Isbilen, ja. Med det som premiss. Og det på en måte liksom også vært et lite gjennombrudd for meg personlig. Mm. Fordi jeg skrev den låta til andre liksom unge foreldre. Da. Men, og noen av de digger den låta absolutt, men de som digger den låta er jo kids. Mm. Liksom, så den er liksom... kommer i en barnehage, og så kan de låta, liksom. Ja. Og vi gjorde liksom turné. Vi har faktisk vært rundt her. Vi var på Rikskonserten, spilt masse på Rikskonserten på ungdomsskoler, og så på grunn av den låta så sendte de oss på sånn barneskoleturné, og jeg bare, shit, hva skal det her gå, liksom? Vi rappet til barneskolebarn, og det dritkult. Mm. Så jeg tenker, jeg skjønner godt at man vil skrive for barn, da, fordi de er et jævla kult publikum. Mm. Som er så jævla entusiastiske og digger ting og skjønner ideer og ting som er bra mye mer enn jeg tror mange tror da. Men jeg må si, nei, jo, jeg må si moren min at det for poeng at hun skrev ikke så mye for barn som barn altså hun var på en måte barn selv det altså et dikt som hun skrev hun skrev i den siste samlingen om barndikt som heter En sommeren og det var, vi hadde sted på Sørlandet og der var det mye fester og mor var ofte den siste som gikk og våkna, og jeg, det var en kveld hun hadde blitt, jeg hjalp henne opp så våknet, hun hadde blitt? Nei, hun var, det var sent om kvelden og hun hadde drukket en del og så våknet hun veldig tidlig om morgenen og da skrev hun et dikt som står men det ikke et barndikt, det et dikt om diktet var sånn, hun sier den morgenen Den morgenen myggen våknet og var gjort til en elefant, ble den meget forbauset. Du store verden, sa den, her må det ha skjedd noe i nattens løp. Og det altså et dikt om en 65 år gammel barn som våkner i bakrus. Så det. Dritfett. Jeg synes det veldig relevant å trekke inn... også barnelitteratur, om det nå på vers eller prosa, i en sammenheng som dette, fordi dette handler jo også om litterære sjangre som har vært underkjent. Og nå det 40 år siden jeg ga ut min første bok, jeg har vært i denne verden i 40 år, og jeg kan fortelle en liten hemmelighet, at det litt jåleri i litteraturfeltet. Som også ytrer seg ved at for eksempel Astrid Lindgren kunne ikke få Nobelprisen i litteratur. Hvorfor? Nei, fordi hun skriver barne- og ungdomslitteratur. Det ikke godt nok. I fjor høst
så skjedde det på en måte egentlig et skifte ved at en sangpoet fikk den prisen på Dylan. Og jeg tror at en del av det skiftet videre blir også at den prisen også en dag kan gå til noen som skriver rap, men også barnelitteratur. Ja, sånn, ja. Eller, ja. eller en kombinasjon, altså rap for barn, isbilen. Men det jo det liksom både i musikk, synes jeg, og i altså man, det liksom en undervurdering både av barn, men også på en måte av det å lage noe seriøst for barn, og noe alvorlig, og det liksom, når du leser Astrid Lindgren, hun blodalvorlig, liksom, hun tar opp dødsalvorlige temaer, og liksom død og vold og svik og alt mulig, og tar barn sykt på alvor. Ja. Og det liksom, for meg så, jeg synes det rart å ikke se liksom, hvorfor, hva, hvis man blitt så voksen at man synes at barn teit, så det deg det noe feil med. Liksom, det er jo ikke barna det noe feil med, liksom. Og jeg synes den der greia med at hun ikke fikk den, for meg så den helt sprø, og jeg ser nå, når jeg må liksom, datteren min Pippi, liksom, hun heter Mariam Pippi Lotta, liksom, eller snart gjør hun det i hvert fall. Og liksom hele den påvirkningen, da, også, som bra barnelitteratur har på barn, da, for å åpne, liksom, verden og finne verdier og finne retning. Det helt sjukt. Det helt sjukt at hun burde ha fått den først. Ikke sant? Jeg husker en forfatter og filosof som du har jobbet en god del med, Jostein Gaarder. Husker han provoserte meg, han holdt et sånt flammende foredrag, filosofisk foredrag, hvor han sa at hele meningen med livet og tilværelsen for oss mennesker, da, det å være barn. Og han forklarte det på en ganske overbevisende måte, da, at det var det evolusjonen hadde siktet mot hele tiden, da. At vi skulle være, men så kom innvendingen, jo, men hvis det var liksom poenget, hvorfor blir vi da voksne? Jo, fortalte han. Det for at vi kan lage nye barn. Jeg kjøper det. Ja vel, ja, jeg kjøper den delvis, bare. Altså, jeg... ja. Men jeg, ja. Bare tenkte, for det der med å skrive, jeg har skrevet mye om både gutter og jenter da, 12-13 års alderen. Og det i hvert fall jeg gjør når jeg skriver, da, eller i hvert fall de gangene jeg får det til, jeg synes jeg får det til, det at da tenker jeg jo ikke på leseren mens jeg skriver. Jeg tenker ikke at dette skal leses av barn. Eller dette skal... Det du prøver da, å gå inn i de personene, og ta, altså, gå inn i deres følelser, og ta de like alvorlige som du sier for voksne. Så jeg ser ikke noe særlig forskjell egentlig, i de romanene jeg har sett for voksne og de for barn, annet enn språket, hvor det språket annerledes og enklere i barnebøkene, men det fordi at jeg tenker på den måten da, mens jeg skriver. Ikke sant. Så. Jeg har mange sånne dumme ting som jeg tenker på, ofte jævlig lenge av gangen. Og en ting som jeg har tenkt på i mange år, det hva det egentlig som best å være? Altså, hvis du har det ok, det egentlig bedre å være menneske enn for eksempel å være en gris? Hvis du en gris og du har det helt greit, eller en katt, eller en kråke. Og det som jeg selvfølgelig måtte begynne å tenke på med en gang jeg fikk barn, det egentlig fetere å være voksen, liksom? Enn å være for eksempel 4 år, hvis du har det ganske kult når du 4 år. Fordi hjernen eksploderer hele tiden med nye ting som du oppdager, og liksom syke ting som bare, wow, så jævlig fett, det lørdag, liksom, wow! Du må aldri i verden til å være stoket på deg en dag i uka, liksom. Faen, du sitter igjen med at mandag en døv dag. Så jeg også lurer på hvordan, når jeg har vært musiker nesten hele livet mitt, hvorfor mandag fortsatt en døv dag? Men det det. Men definitivt tror jeg det kulere å være barn, altså, hvis man har det ok. Da har jeg to spørsmål. Det ene nå har du akkurat fått nummer 2. Ser du for deg at du kunne skrevet et rap-album for barn? Ja,
Det tror jeg ikke bare en mulig idé, men en god idé, og det rart at ingen andre enn meg har begynt å prøve. Men ikke sant, det noe av det som i rap jo at for det første det rimer, og for det andre at du kan ikke sant? Ha lange historier. For du kan formidle så mye fort, så fort du vil. På en måte, så jeg tror det rart at ingen flere har gjort det. Det har kanskje noe med at vi en ungdomssjanger, og når du 20 så du, som han sa, lengst vekk fra barndommen din på en måte. Så du synes bare... Kanskje også rappen har vært litt har vært litt begrenset av sin egen sånn behov for street cred, og at det med barn kanskje ikke har vært... Ja, altså kanskje. Jeg tenkte også når jeg skrev den isbilen, så var det også ut av at jeg kunne ikke si navnet på en... Jeg kunne si navnet på mange låter som handlet om folk som var bekymret for at damaen deres var gravid, men ikke en eneste låt om at de var glad for at damaen deres var gravid. Nei. Det var jeg jo dritfornøyd. Ja. Holdt på i over et år med det der. Spennende, visst du? Jeg må spørre deg, jeg tenkte på et dikt av moren min, et barndikt. Om ikke det en rap i huset bortenfor huset, bortenfor huset, til snekke kvikk i rommet, innenfor rommet, bakenfor rommet til hans butikk. Bak skapet, bakenfor skapet, bakenfor skapet til hans madame. Der ligger faren til bestefaren til bestefarfaren, søndagsgaven. Ikke det på en måte en slags rap? Fint det. Ja. Helt klart. Legge trommet på. Nemlig. There you go. For der får du også, det er ikke bare rimene, men det det regle. Ja, det den der gjentagelsen. Det var det som var så fascinerende jeg hørte på deg nå. Ja. Den der, det liksom tema slipper. Du slipper ikke tema, tema slipper ikke. Du inne i tema, du blir bare dratt videre inn i det tema du har. Og forskjellen, ikke sant, når du ser dikt i en bok, så må du jo lese, og du kan stoppe og tenke over det. Du kan selvfølgelig skru av, altså begynne på nytt, men du skal liksom, alt går inn med en gang når du hører. Og det andre spørsmålet som, og det liksom, du altså DJ, du har mer musikk når du rapper og fremfører, men det som avslører egentlig hvor lite jeg vet om sjangeren, det når jeg spør deg om, men kan du også fremføre en av tekstene dine sånn? Som ikke som rap? Ja, men det bare sånn som nå for eksempel? Ja, altså det vanskelige jo på en måte ikke rappe det, for det blir jo rap uansett, men jo selvfølgelig, og så skal jeg si, rap kommer jo fra å rappe på en måte på gata til kompisen din, liksom, nei, men du det du som har en stygg jakke, du burde stikke av før jeg kaster deg ned trappen, liksom. Det en jævlig kul film, som en dokumentarfilm som en rapper som heter Ice-T har lagd, som heter The Art of Rap, sykt corny navn. Men undertitelen Something from Nothing, som jævlig beskrivende for hip-hop. Og der har han et intervju med en rapper som heter KRS-One, som var liksom jævlig avgjørende på slutten av 80-tallet og gjennom hele 90-tallet. Ikke bare min favorittrapper, men favorittrapperen til begge de to andre favorittrapperne. KRS-One, The Teacher fra Boogie Down Productions. Og da spør han liksom hvordan KRS begynte å rappe da. Og da fortalte han at han var liksom i en park en dag, og så liksom hadde han sett to rappere stå og battle hverandre liksom, og de hadde stått og rappet mot hverandre, og han bare, shit, jeg må gå og se hva det her Og så kommer han nærmere, og så sier han en rapperen, at du liksom... så stygg bare jukser, du enda styggere enn han der sine bukser. Og så peker han på KRS, og KRS bare, oh shit, liksom, det meg, jeg blir dissa for buksene mine nå, liksom, hva skal jeg gjøre, liksom? Så han bare, nei, det du som stygg, du en stygg hatt, og i stedet, og alle bare, wow, og så skjønner KRS, oh shit, det her kan jeg gjøre, liksom. Så de sier at Ice-T's poeng liksom, vi skylder liksom en av de viktigste rapperne i rap-historie til en kar som dissa deg for buksene dine, ikke liksom. Jeg vet ikke hvorfor jeg fortalte det her i det hele tatt, men jeg hadde med noe med... men jo. Nei, spørsmålet var jo også... om du kunne gjøre det nå. Det var vel det som var spørsmålet, var ikke det? Det liksom en sånn omvei om å spørre om du kunne framført en tekst.
Skjønte du med en gang, jeg. Ok. Det ikke så IQ på 12, så... Nei, men det var... Nei, men jeg kan... Jeg kan Jeg har en tekst som, som jeg tenkte på I sted, som både fordi den på en måte handler om noe av det som det handler om, og fordi dere har hatt Frida Ånnevik her. Jeg har en låt sammen med Frida Ånnevik. Og jeg var på guttetur en gang, på hyttetur. Og så... og vi var liksom to biler nesten packet, kjørte opp til hytta på fjellet til en kompis et eller annet sted og på det tidspunktet så hadde jeg jævlig oppheng på en amerikansk rapper som het Saigon som akkurat hadde slippet noen låter og han var liksom en, en rapper som før det en stund var en jævlig lovende rapper og så havnet han I fengsel og så satt han der for å ha skutt fetteren sin I foten eller et eller annet så han kom ut igjen da, så gikk det ikke like bra men han har slippet noen låter og han har skrivet alle låtene I fengsel, bare sitte der. Og så dro jeg på hyttetur, og alle de gutta mine, de liksom breakers, de liksom sånn at de skal hoppe høyest, og alltid ta liksom salto fra 12 meter ned I bassenget og alt mulig sånn. Så de skulle stå på snowboard og være liksom alt for overhypermaskuline akrobater, sånn som de alltid Noen ganger så går det bra, andre ganger så sånn, ok, jeg ikke det. Så jeg dro på ski da. Så jeg går på ski, jeg bare, ok, jeg kan gå på ski. Kompisen min sier til meg, liksom gå den veien også ned til venstre så jeg går den veien og ned til venstre så driver jeg og går på ski jeg hører på Saigon og så kjører jeg ned en bakke liksom du hører på Saigon I sikkert 40 minutter og så liksom tryner jeg som et jævla helvete og faller ned liksom sikkert en større bakke enn de gutta og hopper på liksom og tryner og lander og begge beina I kryss over liksom skiene I sånn ting som ikke mulig egentlig hvordan skiene og armene liksom på feil sted og liksom snø I øynene snø I munnen, snø I ørene og blir liksom liggende liksom I 2-3 sekunder og det jeg tenker liksom så jævla sjukt for Saigon som har sittet og skrivet de tekstene I fengsel liksom og nå ligger jeg fortsatt med propper I øra på ski på fjellet liksom med snø I munnen og øret og driver og hører på de meningene som han har sittet og skrivet ned om det frustrerte livet han har liksom og jeg tenker mye på det når du skriver en tekst enten det rap eller det lyrik eller en bok og så drar den ut og så kan du ikke vite hva den gjør og på norsk så sier vi at man slipper en låt og det jævlig riktig så det her hvis disse linjene kunne snakke kunne de fortalt meg om alle stedene de har dratt den Kunne de vist meg det som ingen ellers får se, forskjellige ting som skjer, som bare linjene mine vet. Hvor har de vært? Hva har de sett? Hva har de gjort I mennesker? Hvor mange ganger har de krysset landegrenser? Krysset andre grenser. Tråkket nye spor. Hvor mange kjenner de og venter der hvor disse bor? Der de har blandet seg med tankene til 1000 folk og høres høyt fra høytaleren I 1000 hjem I hus og blokk. Gjennitt mellom tenna hvor det en gang var en gultann. Nå svetter de det ut over Ikea Sultan. Han kom for fort hun ikke, men kjenner skuffelsen blir større for hver gang vi prøver å glemme det I musikken. Der de har lydboka til hverdagkamp og kjærlighet. Hvor de har vært, og det det bare de selv som vet. Takk. Det jo nærmest jeg klart å si det uten at det blir Den skamløse gamle dame. Kan vi få høre det? Ja. Den med? Ja, jeg kan ikke si jeg kan prøve å synge. Skal jeg prøve å synge? Det hadde vært kjempefint. Det hadde vel ikke vært så kjempefint, men det bedre enn hvis jeg... Et litt øyeblikk, bare filmen. Tenk på noe annet lenge. Si. Ja. I skapet henger noen gamle kjoler. Og et par knappestøvler står til pynt. På bordet står en halvtømt flaske portvin. Det en dag som ikke har begynt. I senga ligger det en gammel dame. Og hennes ansikt det blitt og rødt.
Og hennes alder, den hennes egen, og det morgen, nå skal hun bli født. Så står hun opp og lukter litt på våren, og vanner blomster slik hun har gjort før. Gir mat til katten, lager en kopp kaffe, det en hemmelighet i alt hun gjør. Så går hun ut i dagen for å handle, litt ost og brød, en flaske melk og vin. En gammel dame i en gammel kjole, på knappe støvler til en duft jasmin. Og i butikken kan hun snakke lenge, om været og om reiser hun har gjort, og om sin ungdom da hun var en skjønnhet, og om en elsker som en gang gikk bort. Men når hun snakker det med en latter, så kanskje det bare løgn hvert ord. Men hva gjør det, det så galt å lyve, når du kan tro på henne hvis du tror? Og mens hun snakker danser hennes ansikt til tonene fra drømmer hun har hatt. Jeg har to liv, jeg, sier hun og blunker. Det første fikk jeg, dette har jeg tatt. Jeg levde lenge slik de sa jeg skulle. Jeg gjorde alt jeg trodde var min plikt. Jeg passet mann og barn og stelte huset, så døde han, så ble mitt liv et dikt. Og slik sangen om den gamle damen, og om et skap med gamle kjoler i. To knappe støvler har begynt å danse, og hun som eier dem nå blitt fri. Slik slutter sangen, resten får du tenke, men ikke døm om det du ikke vet. En gammel dame sitter med sin portvin i knappe støvler med sin hemmelighet. Hjertelig takk, altså. Ja, det første gang jeg sånt. Og sist. Nei, dette var nå. Jeg ble rørt nå. Ja, ja. Nei, jeg blir mer og mer overbevist om den ideen min om at du skal samle versene dine, altså. I en bok. Ja. Nå har de vært ute i verden, og de har vært på teater, de har vært på platealbum. De... Nå skal de hjem. Ja, de har vært på... Sånn at vi... Ja. Ja, ja, nei, det en veldig... Og tenk dere det liksom... Smigger inn i det, i hvert fall. Tenk dere den boklanseringen, da, hvor du får artistene til å komme og... Mm. Ja, da. Ja. Nei, det en veldig smigende idé, og det klart jeg ville ikke hatt noe imot det jeg, men ja. Don Martins perspektiv med altså, poeten som ser det samfunnet nedenfra, eller identifiserer seg med nedenfra blikket, det noe du kan kjenne igjen? Absolutt. Mm. Det jeg kjenner jeg helt igjen. Alt jeg har skrevet sånn. Mm. Alt jeg har skrevet, og også bøkene om Markus. Mm. Jeg har aldri skrevet om, altså, om mennesker som i utgangspunktet vellykket. Nei. Det vil jeg ikke fått til heller. Det må alt må begynne nedenfra, synes jeg. Så nå Rockheim forbereder nå en kjempeutstilling som skal gå et helt år for folk som eventuelt skal til Trondheim om den norske visebølgen på 70-tallet. Noe av det flotteste som kom ut av den var jo når Nilsen tolket Nilsen. Altså på Stengrunn-albumet. Mm. Det var jo noe av det fineste som kom tidlig på 70-tallet, og det jo et album som lever i beste velgående i dag, og spilles av unge folk i dag. Da. Mm. Men jeg skal opp dit. Jeg driver og forsker i dette her. Med den der, det var jo da liksom den store dialektbølgen egentlig begynte. Du hadde jo hatt en dialektbølge på 50-tallet med Prøysen, Skjæråsen, Sandbekk. Men liksom den store dialektbølgen kom jo ikke, egentlig ikke med de visesangerne rundt 1970, fordi at de var hovedsakelig på bokmål. Lillebjørn Nilsen, Ole Paus, Øystein Sunde, de distanserte seg egentlig fra dialekten, for de syntes da at dialekt var blitt sirumpa på grunn av Alf Prøysen, faktisk. Men så på 70-tallet så kom dialektbølgen. Og jeg har forsket mye i hvor startet den? Og liksom det som de som interessert i dette her, veldig mange har landet, altså, man forbinder jo mye med trønderrocken, eller Namsos, altså Åge Aleksandersen tar i Tyskland, og hvem var det som dro dem over på dialekt fra engelsk, for eksempel? Jo, det var jo Hans Rotmo og Vømmøren.
74. Men jeg nøyaktig, jeg har bygd opp en vanvittig database, Excel-ark, da, hvor jeg plotter inn dator, og så finner jeg ut, nei, Rotmo var ikke først. Det satt noen oppe I Tromsø, og skrev på nordnorsk, og han var ikke engang nordnorsk. Og det var deg. Og da går vi tilbake til 71 vi startet Teologland Teater, og i 72-73 så skrev vi det stykke som var det første jeg ser på nordnorsk, da, som heter Herre Hotel. Og grunnen til det var at vi ville jo bli et folketeater for den landsdelen, og vi ville, det var noen som sa til oss at vi hadde spilt på nordnorsk, og sa, ja, dere gjorde så godt dere kunne. men da vi kom opp, husker jeg, da var det Nils Utsi, var neste skuespiller som var fra Nord-Norge, han var jo fra Finnmark. Og da vi kom, så husker jeg, så da var ikke Nils med, men da var vi alle var ute på en restaurant som het Sesam. Og da var det en fra Nord-Norge, han var tekniker, Arne Skog. Og han, vi andre var søringer, og Arne var fra Nord-Norge, han ble slått ut, for de trodde han gjorde narr av dialekten, faktisk. Så det var, men det var Nils var språkkonsulent for oss. Så, han var liksom... Men vi gjorde det, og vi synes vi måtte det. Han kvalitetssikret. Ja. Så det du mener at det som startet bølgen med å skrive på sin egen dialekt, en kar som ikke skrev på sin egen dialekt? Ja, ja. faktisk. Nemlig. Ja. Nej, vi var I hvert fall, det var, altså jeg vet ikke, men du kan jo dette, du har en data på det da. Jo, men altså... Men det var, vi gjorde det ganske tidlig, og vi fortsatte det, med det. Det var de første. Ja, vi fortsatte med det. Men hva var det som drev dere til og tenkte, det skal ikke være nynorsk, det skal ikke være bokmål? Nei, men altså, vi spilte, når vi spilte stykker, og vi spilte jo stykker, det vi gjorde med stykkene våre, det var at vi prøvde en del av det, å finne de viktigste konfliktene, som da var I Nord-Norge, skrive om dem, ikke sånn, det handler om, altså ikke, altså med skriver, altså, laget et stykke da, som hadde det tema, og det var, og når personen var fra Nord-Norge, og vi spilte I landsdelen, vi spilte første årene, spilte vi alle tre landsdelene, så ville det være merkelig om vi gikk rundt og var nordnorske personer på scenen, og snakket østnorsk. Jo, jeg helt enig, altså, I dag så ser man det, men det var ganske, Det var ganske kølle av dere å gjøre, for dette her var jo på et tidspunkt hvor teaterhøyskolen I Oslo fortsatt, altså kom du fra distriktet, så måtte du avlæres dialekten din. Frank Raustad måtte jo avlæres sin flekkefjordsdialekt. Så det at dialekt var... Bjørn Sundqvist, tror jeg nekta. Ja. Men så det var ganske tøft av dere å bare... Nej men vi var ikke på Nationalteatret, vi var I Nord-Norge. Jo da. Og de hadde jo ikke noe, altså det var jo, det hadde vært tøff, altså hadde vi ikke gjort det, så hadde det hadde ikke funket, altså. Nei. Jeg sier vel ikke noe galt når jeg også forteller at på det tidspunktet du befant deg solid ute på venstre siden. Langt ute på venstre siden, ja. Og jeg husker jo, selv om jeg bare var... Jeg på venstre siden fremdeles, ja. Ja, for all del. Men hva venstre siden? Ja, nei, det kan du si. Det som preget venstre siden på den tiden, det nesten som man blir litt sånn nostalgisk, og bare tenker på, det var jo selvfølgelig den store folkeavstemningen om EU. Og I dag så jo alle på venstre siden for EU, men den gangen var det motsatt. Du var mot EU, ikke sant? Ja, absolutt. Og det med dialekt og høre til, og, det hadde jo noe med å ta... I dag har jo nasjonalismen fått en veldig bismak. Rundt omkring, ikke både I Europa og I USA. Men I 72 så brukte et av slagordene våre var jo nasjonalt selvråde. Ja, ikke sant? Men det nesten ikke lov til å si lenger, det. Det lov til å si det. Ja, det så bra. Men, og dialekten, det hørte med I det bildet. Ja, det hørte veldig med I det bildet. Og det var språket, og det hører jo fremdeles at man skal kunne kjenne igjen røtter I seg selv når man opplever noe. Særlig når det blir sagt til dem, da. Så nei, vi hadde det jeg veldig stolt av faktisk at vi det var en grunn til altså. Og det ble jo et album også vinyl, vinyl det her hører til og ikke alene vel begge to som var den andre stykke det her til handlet om en liten bygd som hadde stått på kommunikasjonsplanen I 10 år og som ikke fikk veiforbindelse til fastlandet og så gikk det til skattestreik det ser vi et liksom hele bygda da Og Eich Alena handlet om den uorganiserte ungdommen I Tromsø, som ikke hadde noe sted å være. Ja. Så.
ungdomshus. Det har altså vært en av dine... Noe du har skrevet om og slåss for. Mm. Og begynt å rappe på nemlig en fritidsklubb. Mm. Ja. Så, ja. Det du vet veldig godt, på en måte. Og vi... Barnekan. Ja. Mm. Nei, men vi, på en måte... Altså for mange ting da, men for en ting så jo hele vårt miljø av generasjon av rappere kommer jo på en måte fra fritidsklubbene og miljøer rundt. Og senere også liksom mange av de Carpe Diem spilte alle fritidsklubber som fantes før noen over 21. Mm. Present Party Excluded hadde hørt om de tre. Det fortsatt kjempeviktig for mange ting, men ikke minst for musikk. Og nå driver flere av liksom, folk i mitt miljø, driver jo på en måte sånne prosjekter da, i Oslo og spesielt i Groruddalen, som på en måte studioprosjekter og musikkprosjekter i forbindelse med fritidsklubber, som fostrer sykt mange nye musikere. Så sykt viktig. Jeg skjønner ikke at det mulig å... Jeg skjønner ikke at det vits å ha den diskusjonen. Nei. Det liksom der... Det en god idé eller en dårlig idé å slå seg i hodet med en spade? Ok, da prøver vi. Slå deg i hodet med en spade. Det en dårlig idé, da går vi videre. Vi er ferdig. Vi trenger ikke å diskutere det liksom hvert femte år, om det smart at ungdom har noe de kan drive med, noen steder de kan gå, liksom. Eller om vi bare skal la de drifte rundt på senteret og se hva som skjer. Men du kan si at de stykkene våre handler jo alltid om også konflikter hvor det var en slags hovedkonflikt og dette stykket er ikke alene da, som handlet om dette ungdomshuset det ble påvirket av at den uorganiserte ungdommen i Tromsø de okkuperte en gammel lærfabrikk og vi ville støtte dem da En lærerfabrikk? Lær. Ikke lær. En lærfabrikk. Forfatterfabrikk. Ja. Og de fikk støtte fra dere. Ja. Kult. Romsås, ja. Det jo... Det var jo... titlen på det albumet. Som Nilsen låta på. Solo debutalbumet jo en gang Romsåsgutt, alltid Romsåsgutt. Og så fant vi ut at... Moren min bodde på Romsås, ja. Og som du sier... Regelen er klar og tydelig. Ja, du kaller henne da Romsås. Det en Romsås-jente. Ja, men altså jente da, Romsås-dame. Ja. Hun kom hit ganske sent i livet da. Jo, men hun bodde her 8-10 år. Men det riktig, ja. Regelen klar og tydelig. Ja. Du kan bruke det. Du kan si det når du snakker om henne. Romsås-dama. Romsås-dikter. Romsås-dikter, Inger Hagerup. Det bra. Det jo... ikke bare fikk en sang på et Bob Dylan Nobelpris-litteratur, men nå fikk også en ganske ung rapper fikk nå Spelmannsprisen i tekst, for tekst. Men og Lars har fått den og Karpe har fått den ikke sant men datteren din jo fortsatt 4 år så det vi må vente noen år men altså hvordan står det til med nå avslører jeg min uvitenhet igjen men hvor mange jenter det liksom som gir ut rapalbum hvor mange som fortsatt gir ut album det et eget spørsmål men går du men nei altså du har en ung fra Stavanger som flink det mange flinke nå og mange som på en måte rett under ok du kommer til å bli flink hvis du holder på da til men det mange flinke nå også det har egentlig vært en god del flinke jenter også men de har stort sett på en måte vært liksom litt under overflaten på en måte. Gabrielle aksepteres hun? Altså, hun jo ikke rapper. Hun jo liksom nærme miljøet vårt, ja. Og liksom hører mye på rap og sånn, men hun fant en annen ting som sitt uttrykk da. Men du har mange kule... Hun bra. Ja, hun dritfett. Skriver fett og originalt.
Men jeg tror det kommer til å komme nå. Altså noen det som det, du kan si tusen ting om om det en sånn diskusjon som aldri stopper om damer I hiphop, men jeg tenker at for alle ting så handler det litt om det han sa I stad om å se noe, se at noe mulig å gjøre. Sånn ok, det kan jeg også gjøre. Jeg ser deg gjøre det. På en måte da. Og jeg tenker at liksom det må komme en dame og bryte igjennom I Norge og da kommer det til å komme hundrevis. Ja. Liksom. I Sverige så har det vært flere generasjoner eller flere liksom nå var en som het Feven på begynnelsen av 2000-tallet som brøt innom kom det masse dame som rappet etterpå som ble fete som bygde på henne og bygger oppover og nå har de en dame som heter Linda Pira som dritfet og Sverige bare pff, hundrevis av damer liksom helt annen greie enn I Norge men nå det ganske mange og snart så tror jeg at at det kommer til å snu seg vi ganske sent I Norge I det hele tatt I alt ja. I rap en eller annen grunn men det kommer altså Lotus kommer nå og det ja det dødsfett Kleis, vi har jo hatt det har ikke vært å unngå at Bob Dylan blitt nevnt fra denne scenen I disse kveldene vi har jo hatt Jan Rigvold her vi har hatt andre som har vært påvirket av han Ole Paus så videre og så videre. Nobelprisen har blitt delt ut til ham mens denne serien har gått. Men det Jan-Erik Vold, og så på mange måter blir stående som den som på mange måter introduserte Dylan I Norge. Du ga ut en svær samling med gjendiktninger av ham og så videre. Men det har fortalt meg at den som introduserte Jan-Erik Vold for Bob Dylan, før Vold interesserte Norge for Dylan. Den som interesserte Vold for Dylan, det var Klaus Havekrug. Kan du fortelle litt om det? Ja, nei, altså, jeg... Og, bare for å sette det... Altså, den boka som liksom har vært hans store bidrag, Mor Godhjertas versjon, ja. Han fortalte at han gikk liksom rundt I Homansbyen og på Frogner med og hørte på Blond og Blond. Jeg får ikke helt å se, for man hadde ikke Walkman da I 67, men så, han hadde den bare på hjernen da. Det var et brudd, det, ja. Blond, altså det var ny. Ikke sant? Men, men sånn at Blond om, altså Mor Godhjertas glade versjon, ja, den ble skrevet liksom med Blond om Blond som soundtrack, og så videre, men den som så spurte, men så fortalte han at det var du som interesserte han for Bob Dylan. Ja, så jeg oppdaget vel, og det var den sangen som var mest kjent da, fra den andre platen hans, som heter Freewheeling, ja. Bob Dylan. Først het Bob Dylan, den var ikke så kjent, men Freewheeling ble veldig kjent. Mm. Så kom den andre etterpå. Og da var det en sang som for så vidt ble veldig forterpet etter hvert, ja, men som var, som I hvert fall da jeg hørte den første gang, og det var Blowing in the Wind. Mm. Og første gang jeg hørte Blowing in the Wind, fikk jeg helt, altså... Da hadde jeg håret overalt på hodet, så fikk jeg en skikkelig bakoverhusvær. Ja. Så jeg gjorde det så tid. Hvorfor det? Jeg synes det var så utrolig vakkert, og det var en blanding av poesi og politikk. Det var jo det. Som var veldig, veldig fin, synes jeg. Og på samme album var jo With God on Our Side. Ikke sant? Som jeg oversatte også. Men det vist ikke lov. Men I hvert fall så husker jeg at da jeg gikk på gymnasiet, så... Så våknet jeg to ganger. Altså jeg satt I vekkeklokka på en halvtime før, så lå jeg og hørte på Bob Dylan. Og så spurte da forfatteren Gunnar Gunnarsen om jeg kunne være med å lage et radioprogram om Bob Dylan. Og, nå vi sånn I... Jeg var 16 år, 17 år eller noe sånt. Før, vi fire. Vent litt da. Jeg født I 46, og så pluss 17, hva blir det? 71. Nei, det blir ikke 71. Ja, samme det. Men I hvert fall helt I begynnelsen på... Jeg tror Fibling kom I 62 og sånn. I hvert fall så skulle jeg lage til en radioprogram, Gunnar Gunnarsen og jeg. Og jeg tviholdt på Bob Dylan, og han ville snakke om en bluesang som heter Big Joe Williams. Så vi hadde sånt, var en slags clash da. Men da ble I hvert fall... Jeg var veldig opptatt av Bob Dylan. Det var min... Ikke sant? Favorittsanger ja. Og favorittlyriker, må jeg si. Ja. Ja. Mm. Du var ekstremt tidlig ute, fordi at nå er liksom universitets... Nei, Nasjonalbiblioteket har jo hatt den store utstillingen om Bob Dylans nedslag I norsk litteratur og så videre. Men altså, du var jo der helt fra starten. Ja, det var den, hele den plata, og det var ikke bare... Og det var, jeg synes at det altså en av de fineste negative, men fineste kjærlighetssanger som skrevet, synes jeg Don't Think Twice. Ja. Som jeg synes fantastisk tekst. It's all right.
Og så begynte jo du før noen andre å gjendikte, for det jo blitt en sånn egen... lages det liksom bøker, antologier med gjendiktninger av Dylan. Men du begynte jo da å gjendikte Dylan. Jeg gjendiktet den som het Hardin's Gonna Fall for Åse Kleveland, faktisk. Ja. Og, men det da fikk vi ikke noe lisens, søkte ikke da. Vi, søkte dere søkte ikke om det? Jeg tenkte ikke på det. Nei, for dere hadde fått det da. Jo, det var greit. Altså, men det da nå absolutt forbudt, så den kan hun ikke bruke faktisk på noen CD. Ja, og det, det men, da et av minusene ved at han har fått Nobelprisen I litteratur, fordi at nå etterspørsel det var det, vet du. Etter utenlandsrettigheter til sangene har blitt så stor at managementet bare... Så inntil videre kan faktisk ikke den brukes på noe CD. Og det veldig synd, for det jo over 50 år siden dere gjorde den. Er det? Ja, det visste jeg det. Dere skulle ha spurt den gangen. Det vel 70 år siden, tenker jeg. Nei, det var I 65, tror jeg den kom. Også Cleveland. Hard Rain's Gonna Fall. Ja. Ja. Ja, hvor mye har klokka blitt? Klokka nærmer seg 11. Nei, det litt mer nye. Ja, litt mer nye. Wow. Det var dette jeg drømte om, da. Så jeg veldig glad for at dere kom. Morsomt å komme. Morsomt å... Ja, morsomt at vi fikk komme. Ja, takk for... Takk for oss. Takk for, takk til dere og takk til publikum. Så ja. Nå får vi kaffe. Så fint. Det var akkurat det jeg hadde lyst på nå litt.